Dagens episode av Chatball sponset av Fotmob. Fotmob den perfekte appen for alle fotballelskere der du får tilgang på alt du skulle trenge som live-oppdateringer, statistikk og de ferskeste fotballnyhetene. Følg linken i beskrivelsen for å laste ned Fotmob i dag. Jo, velkommen tilbake til Chatball, hvor vi chatter ball. Ja, Adrian, og akkurat nå det bare jeg som her på skjermen. En liten session mellom meg og dine ører. Dere som har vært her en stund, dere vet jo at når det jeg som gjør introen alene, så betyr det at det en spesialepisode, og det beste spesialkonseptet vi har her jo draft. Alle elsker draft-episodene. De utrolig gøy å gjøre og gøy å se på og høre på, håper jeg. Før vi kommer inn på hva dagens tema og hvem som dagens gjest og sånn, så bare en liten forklaring på hva liksom draft-konseptene våre hvis det første gang dere ser eller hører dette. En draft går ut på da, eller en utvelgelse, som det jo blir på norsk, går ut på at vi tre og en gjest velger ut 11 spillere hver, og må gjøre å bygge det beste laget mulig. Altså 11 spillere fra innenfor et tema. Det vi gjør at vi spinner et hjul for å bestemme hvem som får lov å gå først, og hvem som får lov å gå nummer 2, nummer 3 og nummer 4. Og det i første runde, men så i andre runde så rekkefølgen flippt. Altså det 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1. Så liksom sånn som når du spiller stigespillet, ikke sant? Så går du jo først til venstre, og så til høyre, og så til venstre, og så til høyre, ikke sant? Så et slangeformasjon det på rekkefølgen her. Et tema vi har i dag all time norske spillere. Det jo landslagspause, så gøy å ha et lite norsk tema på en episode her. Det som blir litt vanskelig her jo at vi relativt unge alle sammen. Vi ikke gamle, men vi relativt unge, og veldig mange av de beste norske spillerne holdt jo på liksom, enten da vi var veldig unge, eller før vi ble født på mange måter også. Og det blir litt vanskelig å argumentere for spillere om man ikke har sett det sånn, så veldig spennende å se hvordan dette går. Men det blir veldig, veldig gøy å se hvilke spillere som blir tatt, hvilke spillere som ikke blir tatt. Og den gjesten vi har med oss i dag for å se hvilke spillere som blir tatt og ikke tatt, det selveste Kasper Kvello. En absolutt legende av en mann. Den første prisvinnende influenseren som har vært med på podcasten, tror jeg. Det ikke helt sikker på, kanskje Randula har vunnet en eller annen pris back in the day, men hvertfall Kasper Kvello, en prisvinnende influenser, TV2-kommentator, styrketreneren på TikTok, en all-around knakandes god fyr. Vi skal da velge ut et lag hver. Dette blir kjempegøy. Gleder meg skikkelig til å komme i gang. En liten ting jeg bare må advare om før denne episoden kommer i gang, at min fil under innspillingen her, den ble corrupted, altså det jeg filmer separat fra liksom callen vi på, så spiller jeg meg selv inn separat. Den filen ble corrupted, jeg klarte å redde inn cirka halvparten, men la oss si de siste 35 eller 40% av episoden, så hvis du på YouTube, så blir det backup-kameraet mitt, og det ser ikke veldig bra ut sammenlignet med det kameraet her, så bare så du vet at plutselig ser jeg veldig dårlig ut, og det høres kanskje litt annerledes ut også. Så hvis dere skulle lure på det, så vet dere hvorfor. Og nå blir det kjempegøy å bare komme i gang, for jeg sender dere over til Adrian og Kasper og Kasper og Mikael, så vil jeg bare si vel en lik videoen, abonner på kanalen hvis du på YouTube, hvis du på en plattform som Spotify for eksempel, så veldig gjerne følg, sett på automatiske nedlastninger og gi 5 stjerner hvis du gidder det, det hadde vært helt konge, og med det så tenker jeg vi bare sier, la oss gå. Og der vi fulltallige, Kasper og Mikael, hyggelig å se dere, bla bla bla, men Mr. Kasper Kvello, deg det veldig, veldig hyggelig å se. Veldig hyggelig å ha deg, Kasper. Altså, Kasper og Mix, følte dere tråkket ned på nå? Han gjør det hver gang. Det gjør som regel det, men han er gjest. Han gjør det hver gang. Ikke noe nytt. Altså, jeg følte meg bra etter en intro, men jeg tror ikke dere følte dere så veldig bra. Nei, men det jo litt del av min gameplan for å vinne draften, jo liksom å gjøre at andre blir en feil mindset. Så. Du bygger opp gjesten, men ikke oss. Ok. Ja, men Kasper trenger det. Dere trenger det ikke, dere trenger det ikke. Akkurat i dag trenger jeg det. Damn, dette ikke min episode. Nei, det sant. Det blir litt vanskelig her. Og Kasper, Kasper Kvello, du kan, si, kan du kalle meg Kvello, eller? Bare for å ha okay, det vi, i sier, ok, jeg sier Kvello fra nå. Jeg sier Kvello fra nå. Jeg tar det nå, liksom. Du har en liten fordel her på, siden du såpass mye eldre, så har du liksom flere norske spillere du har sett. Oi, meg? Kasper Kvello som, wow. Han bare kastet han til deg. Wow. Startet med å bygge meg opp, og så river du meg ned. Jeg fyller snart 28. Alle skal ned. Alle skal ned. Jeg følte livet mitt bare passerer i revy nå. Det var massive. Neida, men på ekte, så jeg kommer til å lede meg ganske mot spillere jeg har sett selv i denne draften her. Det kommer til å bli ganske moderne, de spillerne jeg tar, altså. Ja, det som jeg også backer det. Og så det sånn der...
fotballspillere back in the days som liksom sånn legender. Sånn, mm. Ja, hvis du har sett Norge-Brasil, den første, jeg tror hele kampen ligger på YouTube, altså mm. det greit og dårlig fotball, ass. Ja da, altså, sånn, det. Det, går, det så snegletempo, så det ikke tvil om at alle fotballspillere, også, det jo en selvfølge da, spillere på 80- og 90-tallet hadde ikke vært i nærheten om de hadde spilt nå. Nei da, men jeg har et par fra 90-tallet med, det har jeg. Ja, ja. Men jeg, for meg kommer jeg til å velge spillere basert på litt sånn status, sånn legendestatus. Ja, ja, 100%, 100%. Ja, hvis det noen spillere som hadde sånn, jeg har ikke sett den, men har bare hørt alle elsker den, så er det ikke sånn, da tar jeg en eller annen shit spiller fra Molde i stedet for, på en måte. Det gjør jeg kanskje ikke. Ja. og Mix, du hadde jo hatt den solklare fordelen hvis det var somalske spillere vi skulle ta, men føler du det er liksom disadvantage når det er norske spillere? Jeg har lagt inn en innsats, det skal jeg ikke si noe på. Men, det er bra, det er bra. Jeg kommer uten tvil til å tape den her, det vet jeg på forhånd. Ja, det feil innstilling. Det dårlig innstilling. Men noen ganger så vet man på forhånd. Ja. Men har du gjort noe spesielt for å forberede deg her da? Liksom, har du pratet med Arne Schei eller noe sånt? Dere får se. Hva skjer, Arne? Det Mix her. Jo, har du noe info, eller? Yo. But it has the same favor as before. Hva med deg, Kølle? Har du liksom, sånn bare før vi kommer i gang, har du liksom noen sånne ting du har gjort her? Jeg er jo kjent for å alltid skryte av fargekodingen min. Jeg er helt på. Så hvordan er din forberedelse her, Kølle? I motsetning til kommenteringsjobbene mine, så tar jeg dette fullstendig på hern, ass. Ja. Men jeg er såpass trygg på egen ball knowledge, jeg hadde hørt riktig, at jeg kommer til å vinne dette ganske greit. Ja, det er godt å høre. Og Kasper, vil du jo også si hvordan du har forberedt deg? Eller er det noe? Jeg har forberedt deg med å stå opp tidlig og skrive ned navn. Jeg tok det kun på husk, og så plutselig var det sånn to posisjoner jeg ikke hadde spillere, og da var jeg sånn, søren. Apropos stå opp tidlig, vi kan bare få det out there, jeg forsov meg til denne recordingen. Så jeg må bare innrømme det. Sånn er det. Vi har gjest og forsove seg er pinlig. Altså. Ja, altså, jeg følte meg dårlig. Ass. Ja, jeg ble invitert på podcast, gledet meg, gasset meg opp, kommer til, jeg sender melding til Adrian, melding på melding, får ikke svar. Jeg bare sier, alle som hører på studio, dere vet hvordan holdelsen deres er. Bare sånn. Ja. Wow. Og så, den gangen har kommet et kvarter for sent, så begynner han bare, åh, det kjipt å se dere, Mix og Kasper, og Kjølo, du er ikke gammel. Hva slags attitude er det her? Og med det kan vi hoppe over til å spinne hjulet, kanskje. Skal vi gjøre det, gutta? Jeg pleier jo å være litt sånn, det gjør ikke noe om jeg ikke får første valg, for jeg synes det er morsommere å vinne når jeg har et av de lavere valgene. Er det noen, vil alle ha første valget her? 100%. Her trenger jeg en topp to, altså. Det er ganske klar. Det er to spillere som går først, la oss bare si det. Ja, det er en kjempeklar, nummer en, og en kjempeklar nummer to, liksom. Vi får se hvor klar den er. Du er enig at det er en kjempeklar. Det er kjempeklart. Nummer én, det er du enig i, Kasper. Nei. Ok. Da håper jeg du får første valget. Ok, er dere klare? Spin that wheel. Veldig, veldig spennende. Her må du bare stole på meg i kveld, og at jeg faktisk spinner juli, men jeg gjør det, altså. Og nå når det ble meg som fikk første valg, så ser du jo ikke fyrt, men det var meg som ble nummer én. Joksepave pipelort. Jeg har aldri hatt nummer én før, da, i draftene. Pipelort for det. Du har kanskje ikke, men okay. Det er fordi du ikke vil ha det. Så vil du ikke ha det nå, eller? Da spinner vi en gang til, og det blir deg, Kasper. Altså Kasper Vestli. Altså, de to Kasperer fucker opp her, altså. Ja, det er mange Kasperer for tiden. Det er det. Ja. Men Mix, kan ikke du se litt mer motivert ut da? Jeg vil ha topp 2. Du får ingen av delene. For Kvello, du er nummer 3. Og Mix, du er nummer 4. Okay. Jeg pleier å si at jeg synes nummer 4 er litt bedre enn nummer 3, egentlig, fordi da 3 er det verste, 100%. Ja, 100%. Jeg pleier å ha nummer 3. Så vi beklager det til gjesten vår, at du fikk det du selv synes er verst. Det er jo ikke noe kult gjort. Men skal vi da bare gønne på, eller? Kjør. Ja, da tar jeg, ikke veldig overraskende, jeg tar det som er den beste norske spilleren noensinne, den mest verdensklasse spilleren vi har hatt, etter Erling Braut Haaland, med det første valget her. Det er et helt fair førstevalg.
Men jeg hadde valgt den jeg skal nå velge på første valg, fordi kvaliteten i hans posisjon er et større drop-off enn det er på Haaland. Så jeg tar Martin Ødegaard. Jeg hadde tatt Ødda på første. Drop-offen er enorm fra Ødda. Wow. Eller ikke enormt. Ingen andre norske spillere som kan gjøre... Altså, selvfølgelig er Haaland mye bedre enn de andre norske spissene, men... Martin Ødegaard til liksom, ikke si hvem som er neste er i tilfellet han tar han, men det er større. Ja da, det er det, det er det. Jeg ser den, jeg ser den. Men har dere bestemt dere for formasjonen til å starte med, eller tar dere den? For meg liksom? Var det viktig, men jeg fikk Ødda eller ikke, ja. Det endrer hele formasjonen. jeg har en ønskeformasjon også, eller jeg har liksom en spillestil i hodet hvis jeg får akkurat det laget jeg vil ha. Så har jeg en tanke, men det er ikke sånn fast. Som er litt sannsynlig. For meg var det litt fristende på å sette opp i klassisk norsk Drillo 4-4-2 på en måte. Og det var planen hvis jeg ikke fikk Martin Ødegaard. Nå blir det andre baller. Andre baller. Jeg klinker inn med John Carew på topp. Der gikk det akkurat i den rekkefølgen jeg hadde satt opp som det jeg mente var de tre beste valgene. Altså, for et absolute legend. Ja, en av de mest talentfulle, eller liksom sånn, de ferdighetene han hadde i seg, så er han liksom, han er ikke langt ut av Haaland på sånn... Han tror jeg kunne spilt fotball nå, og likevel vært bra, for han er fucking beist, ass. Ja, da måtte han spille på det laget der du nettopp var, da, Kasper, på det fengsellaget. Wow. Det var litt ufint, ass. Du blir vant til det. Mix, over på deg, da har du back-to-back mix. 4 og 5. Skal vi ha han med... Skal vi ha noe Chelsea? Nei, vet du hva vi går for? Får min første spiller. Så går vi for en mann som jeg har endret meningen på i den siste tiden, og det er Alexander Sørloth. Og grunnen til at jeg går for Alexander Sørloth der er for at på venstrebekken skal vi ha Jon Arne Riis, som skal servere han innlegg. Boom! Det var et mer logisk valg så tidlig. Ja, jeg også var sånn, skal du, hvis Jon Arne Riis går fortsatt, så... Jeg tror du kunne fått Alex ganske lenge, altså. Jeg vet. Men gameplan. Ja. Det er det fortsatt mange gode spisser tilgjengelig her. Tror du eller deg? Tilgjengelig. Ja. Ok, jeg lurer på jeg skal gå for en sånn... Nei, det er ikke det er tidlig. Det er litt for tidlig. Jeg spiller jo Premier League Fantasy Draft med gutta hvert år. Og det går stakkars deg, forresten. Det er triste saker. Jeg har høyest totalscore og ligger på femteplass. Jeg hater livet mitt mer og mer for hver runde. Men den dagen vi drafter med gutta, jeg sverger det er nyttårsaften, 17. mai og bursdag og jul kombinert. Jeg gleder meg så mye til den dagen, hver eneste gang. Og gutta harper hverandre opp et halvt år i forveien. Så jeg kjenner liksom litt på det nå. Jeg har en nettside som jeg har lest litt på. Og basert på den så fant jeg ut at dette er litt sånn her, jeg føler det er litt nerdvalg. Jeg har aldri sett han spille fotball i mitt liv. Men ja. Rune Brøtseth har tydeligvis vært nominert i Ballon d'Or. Og da får jeg den stopper litt tidlig, så jeg bare tar han. Ja, veldig, veldig bra valg. Det er jo også han nevnte Arne Scheie på Tullista, men da Arne Scheie hadde sånn julekalender på NRK 1, eller på NRK.no, hvor han telte ned tidenes beste norske spillere, så var det jo Rune Brattet som vant. Og hvis, det var før Haaland da, riktig nok før Erling Haaland. Men ja. hvis Arne Scheie sier det, så bør det stemme. Arne Scheie er brytteren også. Ja. Det er ingen i norsk fotball jeg stoler mer på enn Arne Scheie. Han bare... Nei. 100%. Jeg tar alt han sier på god fisk. Han kan si hva som vanlig, og jeg sier ok. Ok, virkelig, det er korrekt, så bra. Gudfaren av norsk fotball på alle mulige måter. Ja. Jeg hadde tatt Bratzett av hvis han hadde falt til meg, så det er ikke nerd. Ja, han er, var høyt oppe på hvem jeg vil ha som stoppere, men det er på en måte etter han en del som jeg på det kan klare meg med. Mye bra stoppere. Jeg går for en jeg har veldig lyst på, som er Morten Gams Pedersen. Faen, helvete. Ja. Faen. Ok. Ja, han er det jeg jævlig lyst på også. Han er sånn street for we'll never forget. Jeg får sånne gamle Facebook-post. På internasjonalt nivå. Ikke bare for nordmenn på en måte. Men det er ikke bare Renate i plakatene som gjør det, liksom. Det er bare ordet. Men vet du, har dere intervjuet Gams Pedersen? Jeg har det? Ja. Greit. Jeg har det. Den er solid. Han var jævlig hyggelig, ass. Det tror jeg på. Han virker som en jævlig overdreit fyr. Da har vi nevnt den.
Okay. Og er han Obos sin eldste spiller den sesongen, eller? Har du det? Ja, han, men er han i Ranheim igjen i år? Jeg har ikke lest meg opp på Ranheim, så jeg skal ikke kommentere det på lenge. Jeg tror det. Jeg tror han gjorde det, altså. Signerte ny kontrakt. Jeg så han i sånn der video hvor de liksom stilte spørsmål mens de gikk ut av tunnelen, hvertfall, og så svarte han bare de dyreste tingene i hele verden, og så alle de andre, så er det bare helt vanlige ting, liksom. Jeg husker ikke akkurat hva det var. Men jeg ganske sikker på at jeg så han var der på trening. Han var uten klubb, ass. Ah, ok. Ja, jo. Gammel, uansett, da. Nei. Ja. Nå har du. Ja. Jeg krysser fingeren for at han kommer tilbake til Obos, for han var ikke dårlig før. Nei. Virkelig ikke, virkelig ikke. Ok, apropos ikke så veldig lenge siden de la opp, så går jeg for en kar som er en av mine all-time favorittspillere. Jeg mener han er det nest beste alternativet på midtstopperplass her. Jeg går for Breda Hangeland. Nei! Det er fortsatt mye bra stopper, altså. Det er mye bra, mye bra stoppere. Og så gjør jeg noe som kanskje høres helt crazy ut. Eller skal jeg satse på at han kommer lenger? Jeg satser på at han faller litt til. Så jeg tar og går for... Jeg tar og går for Myggen på midtbanen, jeg. Åh, han var høyt oppe på min midtbane. Sorry, Kasper. Ja, han er jo startbanen også. Det er jo selvfølgelig jeg hadde lyst på. Men altså sånn... For en sånn... arbeidshest med enorm kreative og tekniske ferdigheter på en måte. Det er, det er ikke mange midtbanespillere som han du ser rundt omkring, altså i hvert fall ikke norsk fotball. Nei, han er en av de beste midtbanealternativene her, spør du meg. Fadras min hadde utrolig lyst på Gamst. Jeg hadde så lyst på Gamst. Ja, altså, det var glad jeg fikk Gamst. nå må jeg tenke litt her. For det er en spiller jeg har kjempelyst på, som jeg føler jeg må ha, men det er liksom, det er mye gjort. Og så føler jeg kanskje at man ser litt tilbake i rekker i stedet for, før alle førstevalgene mine går der. Jeg gjør det, jeg går for en spiller som Sir Alex Ferguson mente var en av hans tre mest undervurderte spillere i hele hans karriere, og stopperkjempe, vunnet Premier League og Elitserien, snudde med Rosenborg med Vålerenga og alt mulig. Gi meg Ronny Johnsen på stopperplass. Han også sto høyt oppå min, kun basert på det Ferguson sa der. Det er ganske sykt at han slenger ut Ronny Johnsen der. Det er ganske fett. Ja. Men det var Tønsbergs store sønn, er han fra Tønsberg? Flere posisjoner, ikke sant? For han også plutselig kunne gå inn i midtbanen og var god og stopper også. Han, og Japstam fikk så mye hylles da, i samme periode. Mm. Men nei, kjempegod du. Ja, Champions League vinner. Champions League vinner. Dette er nok en gang litt sånn nerd valg, føler jeg, for jeg har aldri sett han spille fotball, men utelukkende basert på navnet, Tom Lund. Det bare hoppet over meg. Det ultimate, oi. Nei. Det er jo meg. Det er Kønnesen tur. Fjellig jo. Åja, faen, jeg ble nervøs et sekund her, ass. Åja, faen, du fikk det. Jeg følte ikke med. Du startet med å si at dette ikke var din episode, liks. Nei, jeg vet. Jeg var lost i hva jeg skulle gjøre. Der er helt enig kveld, og det er et nerdvalg. Og med all respekt til alle fra Lillestrøm, dette er veldig farlig å si. Veldig, veldig skummelt å komme med den uttalelsen. Men jeg hadde ikke tatt han, altså. Jeg hadde han skrevet ned, men... Men det er liksom alle NSK-fans, jeg respekterer Tom Lund, og velger han derfor tidlig. Sånn, så har vi lagt den, du. Jeg sier ikke at Tom Lund ikke er god, men jeg har aldri sett han. Og jeg synes argumentet om at han ikke valgte å gå til en klubb, er alltid vært det svakeste argument for hvorfor man er veldig god. Men han var sikkert veldig, veldig god. Jeg har ikke sett han. Ja, men det var, han hadde flyskrekk eller noe sånt, sånn turte ikke å signere på utenlandske klubber. Ja, men sånn legit. Og alle sier at han var litt sånn... Han pisset grovt. Sånn, på, ja, Arne Scheie hadde han på andre plass på den lista si. Jeg har ikke husket helt feil. Så. Det er meg og Arne Scheie, ass. Ja, topp to spillerne til Arne Scheie. Ta det. Så, Mix, nå er det feil, din tur. Okay. Nå er det min tur. Skal jeg gå for spillere jeg aldri har sett i hele mitt liv, eller skal jeg gå for spillere jeg faktisk har sett? Det er det skillet jeg står imellom. Ja. Hva er vurderingen? Vurderingen? Nei, jeg kan appellere mer til publikum og ta spillere jeg aldri har sett i hele mitt liv. Eller så kan jeg appellere til meg selv og gå for spillere jeg faktisk har sett med mine egne øyne. Og da tror jeg går for det jeg har sett med mine egne to øyne. Shout out Romsås, vi går for Joshua King som den andre spissen. Og så på midtbanen, vi trenger en workhorse. Og da har vi selvfølgelig også Patrick Berg. Ja. Berg? Det er tidlig, Berg er tidlig å få Patrick Berg, altså. Patrick er tidlig, men Joshua King er fullstendig respektabelt å gå for i tredje runde, synes jeg. Han er en
jeg har sagt det mange ganger at ikke mange ganger da, men jeg har sagt før at han var jo liksom så by far den beste spilleren I den lille perioden der hvor vi ikke hadde noen særlig gode spillere liksom så jeg har enorm respekt for Josh King der definitivt men du har et moderne lag så langt, det har du jeg kunne ha valgt spillere jeg aldri har sett I hele mitt liv jeg kunne ha, men hvem det du melder på nå? To myself Hvem det du melder på nå? Jeg melder ikke på noen, jeg sier bare facts. Jeg sier bare fakta. Jeg fortsetter den nerd-trenden min, det greit, men? Ja. Sentralt på midten. Har du bare Arne Scheier-lista oppe på en annen skjerm, liksom? Det som skjer? Altså bare jobber, altså. Han appellerer til de eldre, husk. Jeg har Arne Scheier på det øret, så har jeg dere her. Så jeg tenker, jeg har ikke noen sentralt midtbanespillere nå, så jeg kjører Reka inn her, ass. Ja, det fint. Da står for tidens norske fotballøyeblikk. Ja. Gjennom tidene. Forløpig, forhåpentligvis kommer det noe bedre. La oss ikke håpe at når vi 8, så det fortsatt det beste norske fotballøyeblikket noen gang. Yep. Gud, bedre la oss håpe det, ass. Men ja, det reker vi der. Ja, jeg liker det, jeg liker det, jeg liker det. Ok, Kasper, tilbake på deg. Ja, nå synes jeg det var litt sånn vanskelig her. Vet du hva, jeg må gå for han bare fordi jeg vil ikke at noen andre skal ha han. Og det min all-time favoritt norsk fotballspiller, Ole Gunnar Solskjær. Ja. Rurt på når du skulle ta han. Ja, det var jo bare alle bare ventet på det skulle ta han. Det var jo bare et spørsmål. Så, men jeg vil bare påpeke at Joshua King og Alexander Sørloth gikk for Ole Gunnar Solskjær. Ja, det kommer kommentarfeltet til å gå hardt utover for dere. Gameplan. Men hvis du har Gamst også, har du ikke det? Og Gamst slår inn til Solskjær, det ikke en gæren gameplan det, altså. Hør nå, jeg på en annen ting, det mulig. Se hva som skjer. Jeg skal forklare planen min godt der. Ok, veldig, veldig spennende. Her synes jeg det blir veldig, veldig vanskelig igjen. Jeg har sagt hver gang det har vært min tur, føler jeg at jeg synes det vanskelig. Men jeg synes det allikevel. Fordi det en spiller jeg må ha nå, for å liksom bekrefte at jeg skal spille med to spiser, så det en spiller jeg må ha for at jeg skal synes det verdt det. Og hvis jeg da ender opp med å ta to spiser, eller ta en spiss til, og så får jeg ikke den spilleren som må ha for å få formasjonen til å funke, så har det vært waste. Så derfor tar jeg allerede i fjerde runde Fredrik Aursnes. Det tidlig for han å gå, men det fordi jeg vil ha han en på en av kantene mine. Det gjør at jeg synes det blir mye mer behagelig å spille en 4-4-2. Og jeg vil ikke ha liksom to kanter, derfor vil jeg ha liksom Aursnes som en som trekker litt innover. Og da jeg fri til å ta en spiss til. Jeg har noen alternativer skrevet ned her, men den uten tvil beste av de fortsatt tilgjengelige som jeg har sett med mine egne øyne Steffen Iversen. Se på den lekker biskenskåringen der, han tar litt innlegg all den humoren, men en Steffen Iversen og Erling Haaland spissduo, det ikke til å kjimse av. Nei, ikke det. Skal jeg bare si at hadde jeg ikke fått Martin Ødegaard, så tror jeg hadde tatt Fredrik Aursnes andre tredje runde. Han var også, jeg hadde akkurat samme sånn tanke som deg, at hvis jeg en 4-4-2 så han en drøm. Ja. Så drømmen min var jo å ha Aursnes på høyre og Gams på venstre. Det var det jeg ideelt sett ville få til her. Litt nørdvalg. Det var min. Ja, men kommentarene liker litt sånn taktisk begrunnelse også. Det gjør det. Men jeg helt enig at jeg nørdete. Jeg helt enig. Ok. Jeg velger også en som kanskje ikke... Jo, kommentarfeltet vet hvem han klart. En som jeg tror I en midtbane sammen med Martin Ødegaard. Formasjonen blir tydeligere senere. Men jeg tror han... bringe mye av det man ikke får med Martin, selv om man får veldig mye med Martin, og det Erik Nevland I midt på midtbanen. Mm. Ja, var rått! Det crazy. Han var tidens... i fulle av og sånt, ikke sant? Ja. Og han fun fact, tidens yngste norske Premier League-spiller, når han debuterte for Manchester United. Ja. Husker dere det? Altså, ikke du kveld, men dere andre, husker dere det fra den videoen vi spilte? Jeg husker ikke hva quizen jeg hadde, men jeg, altså, jeg husker ikke kampen, hvis du mener det. Nei. Men jeg lurte på om du husket infoen. Og Mats Møller, det var nummer 2, tror jeg. Spennende på å se om han går snart. Det meg nå? Ja, nå er det deg. Gjerne. Nå går jeg for en mann som tar seg jævlig godt ut på TV. Erik Thorstvedt. Ja, din gode venn. Han blir kaptein på mitt lag. Helvete. Og altså, hvis de som ser på denne eller hører den podcasten, ser på spillet, altså for en mann. Ja. Jeg elsker Erik Thorstvedt.
Det lett å se hvor Christian, eller liksom når man ser Christian Torsvedt, så jo han, selv om han veldig glad I kamera, på en positiv måte altså, så jo faren hans jo liksom bare gange 100 på en måte. Men han virker sånn, jeg har lyst til å ha en Erik Torsvedt her hjemme. Ja, han virker jævlig hyggelig, og du han kjenner han I virkeligheten. Han faen meg, Har du nummer hans, Ja, det har jeg faktisk. Ja, da kjenner du han. Send han link. Nei, det var ikke det jeg mente. Men jeg mente, da kjenner du han. Da det helt fair å si du kjenner han. Nei, men Torsvedt klink inn som keeper. Jeg føler det egentlig litt leit å velge keeper som spiller nummer 5. Litt tidlig. Men det greit å bare ha den beste keeperen. Ja, det har du nå. Og så det jo da spennende å se om du setter I gang dominoeffekten at vi føler at vi må ta keepere kjapt nå. Det alltid gøy å være den som starter det. Og så... visste dere at Erik Torstvedt var den første norske spilleren som var på FIFA-cover? Visste dere det? Oi. Han var på FIFA 95-coveret. Det ganske sjukt. Ikke den kuleste spilleren å markedsføre med, men det var jo, FIFA var ikke så stort I 1995. Så. Hva mener du at det ikke den kuleste spilleren å markedsføre med? Hvis det hadde vært, la oss si det hadde vært Vicario som var på FIFA-coveret nå, da hadde det ikke på en måte vært gått så bra. Et helt eget cover. Ja. Mikael, tilbake på deg. Ta back to back, du. Vi pleier å ta en reklampause etter femte runde, men vi går til sjette runde, tenker jeg, før vi tar det I dag. Ok. Da, vet du hva? Jeg tror jeg må omrokere litt I angrepet mitt og flytte litt på noen spillere, fordi kanskje jeg må endre på gameplan. Men I hvert fall, vi tar en ny forsvarsspiller. Første spilleren, jeg faktisk ikke har sett, kan dere tro det? Jeg går for Henning Berg. Ja. Jeg går for Henning Berg I forsvaret mitt. Topp 4 midtstopper har gått der, spør du meg. De klart 4 beste midtstopper-alternativene borte nå. Og alle fikk en der. Det var fint. Og så skal jeg også gjøre det. Se, Kvello, han ga meg litt stress nå, fordi han tok... Vet du hva, jeg også går for en keeper, men hvilken av dem skal jeg gå for? Jeg går for Jarstein. Ja. Klar nummer 2. Altså, det klart beste alternativet du hadde på keeper der, spør du meg. Hvis vi kan tenke på reality-tv, så hadde jeg tatt Grodås. Ja, definitivt. Definitivt. Husker dere den tv-serien som gikk på NRK? Den A-draft, det beste reality-deltaget. Det A-draft. Jeg liker at du driver med begge deler. Jeg liker det. Jeg har det litt I bakhodet. Ikke tenk på det. Husker dere den serien som gikk på NRK hvor de liksom skulle finne Norges neste store keepertalent? Husker du det? Sånn 2012-typ? Hvor Grodås var programleder? Jo, jeg tror det. Jo. Ok, det var fin mimring. Beklager at jeg tok det opp hvis ingen egentlig brydde seg. Jo, men jeg likte serien. Han ene fra Sogndal synes jeg var litt artig. Han står så sinna. Han var helt gær. Du gjorde begge, ikke sant, Mikael? Du tok 2? Ja, nå tok jeg 2 stykk. Da vi... tror jeg vi går over til kamper. Nei, jeg tenkte at vi tar det. Nei. Var det ikke det også? Etter sjette runde, sa jeg. Vi tar det ikke midt I en runde. Du sa akkurat etter... Du sa det med chest. Jeg vet! Kvello, vi tar ikke reklamepause enda. Kvello, vi på deg. Uff, det meg man skal ta nå. Jeg tror ikke jeg gjorde det så bra også. Og så var det feil. Det var feil denne episoden. Dette jo tirsdagsepisoden. Jeg lurer på om jeg også skal gå for... Nei, vet du hva? Jeg må velge litt med Arsenal-hjertet her også. Jeg får nok en stopper som har ganske mange landskamper også. Håvard Nordtveit. Ja. Fuck! Han var mitt neste valg. Ok. Var det egentlig det, eller sier du det bare? Nei, jeg var så happy. Jeg hadde en lang tale om før jeg skulle velge han og alt mulig. Så må jeg ombestemme meg. Ja, han har veldig mange Bundesliga-kamper. Det har han. Wenger fløy til, var det Haugesund? Haugesund. For å liksom faktisk signe 16 gamle Nordtveit. Det sykt. Ja, det crazy. Det er faktisk helt vilt. Og så slo han jo aldri ordentlig gjennom det. Jeg lurer på egentlig på hva som liksom skjedde der, ass. For jeg tenker, når Wenger drar helt til Haugesund for å signe en 16-åring, så bør han ha vært jævlig god som 16-åring. Med all respekt, det ingen andre gode grunner til å reise dit. Det ingen andre gode grunner til å reise dit. Så ok, nå skal jeg ikke si det. Sorry, Kasper. Nå kan du si det, Kasper. Jeg føler hver eneste 16-åring I verden ble god spiller, har vel linket til Arsenal på et eller annet tidspunkt, Udde Wenger. Han hadde sånn enorm... Han dro rundt mye, det gjorde han. Så han liker 16-åringer, det du sier?
Det var ikke det jeg sa, men ok. Jeg, det var det jeg hørte. Det var det jeg hørte. Nå jeg litt sånn i tenkeboksen altså, på hva jeg skal gjøre. Jeg går litt frem og tilbake, og jeg lander på at jeg har lyst til å velge meg Tore André Flo går jeg for. Ja, International Flo. Kall meg Tore André. Tore André Flo. Nå outer jeg familien min litt her, da, men jeg har et familiemedlem som heter Tore André, og da han var i, jeg husker ikke om det var Vietnam eller Thailand, og skulle liksom sjekke inn på hotellet, så sa han Tore André, og så sa de, ah, Tore André Flo, sa de. Hvis det lov å etterligne aksanger på den måten, men det altså en riktig historie. Ja, i dag det jo heit, Adrian. Men ja, på alder og litt sånn smårasistisk, og herlig, det er mye om det. Men det var bare for å illustrere hvor stor Tore André Flo er da, når de kjenner han i, når bare navnet får folk til å tenke på han. International Flo. I Vietnam eller Thailand, hvilken noen av de det var. Var det at Tore André, har han bedt å ha selfie med dere? Det er så sykt det, det er sykt. Nei, nå... men det var fordi han er kompis med fatteren. Det er sykt. Så han sa at vi måtte ha bilder for å sende til fatteren. Så det var ikke fordi han aldri glemmer meg. Men hvor er skrytet av hva faren vår driver med nå? Det er for meg. For en utrolig sånn nerd Oslo Vest-podcast. Ja, dette kom jeg dårlig ut av. Nå må vi videre! Men er ikke faren din fra Ålesund, Kasper? Jo, men jeg jobbet i media i mange år og sånt. Ok, greit. Det siste valget før vi tar en liten reklampause faller på meg nå. Og jeg kjenner at jeg føler på det med keeper her, altså. Jeg gjør det. Men nå så er det liksom sånn, nå får jeg ikke en av de to beste uansett. Så jeg tror faktisk at i sjette runde så går jeg for det jeg mener er det beste ankeret tilgjengelig her. Det beste norske ankeret jeg har sett med mine egne øyne. Rosenborg, Renn, ja. Norwich, Rosenborg. Jeg går for Alexander Tetti. Ja. Nei! Finn den. Veldig, veldig fornøyd med å få han inn der. Og med det så går vi over og ser på... jeg har ikke pratet om hva som skal være det sponsorsegmentet. Vi skal kåre ukens spiller, for det har vært noen spiller. Det har vært noen kamper. Vi skal kåre ukens spiller. Ukens spiller denne uken er litt vanskelig. Det har ikke vært all verdens med kamper, og jeg skal innrømme, jeg har vært en dårlig fotballinfluencer denne helgen. Den eneste kampen jeg har sett helt på ekte var Norge-Tjekkia på fredag. Da var jeg på kampen, som for øvrig kjedeligste kampen jeg har vært på sinnssykt lenge. Det var helt forferdelig. Det var bortkastet penger. Og liksom, jeg vurderte, skal jeg dra på kampen på tirsdag? Men jeg gidder jo ikke det nå, når den kampen jeg så på var så jævlig forbannet drit. Møkk! Forferdelig kjedelig match. Det er altså, jeg holdt på å bruke et skikkelig stygt ord. Ja, vi la merke det. Han stoppet opp helt, tenkt sånn. Ja. Men, nei, det ordet kan man ikke si. Det ordet er ikke lov å si lenger. Eller det har aldri vært lov å si egentlig heller. Nå har jeg syntes jeg skulle si en ord. Jeg skulle si et ord som ikke er lov å si. Så la oss bare la det ligge. Så jeg har ikke sett så mye fotball, så derfor har jeg bare en litt sånn humorkandidat til ukens spiller her. Jeg har en spiller på de britiske jomfruøyene, som vi jo nevnte at det var jomfruderbyet denne fredagen. De amerikanske jomfruøyene ledet 1-0 kjempelenge, og så kom Hugo Lizarazu inn i det 70. minutt og skårte målet som gjorde det til 1-1 like før overtiden begynte på 90 minutter der. Så det var et utrolig viktig mål for de britiske jomfruøyene. Dette er jo VM-kvalifiseringen liksom, og de har fortsatt muligheten til å komme til VM, de britiske jomfrøyene, så dette var et veldig viktig mål fra Hugo Lizarazu. Den dårligste spilleren som har blitt nominert her, det vil jeg tro. Noen gang. I ja. Men han er min kandidat. Han kommer ikke til å vinne. Nei. Min kandidat derimot er en spiller som akkurat kom tilbake fra å pensjonere seg hos landslaget. Gikk rett inn i landslaget igjen og ga en assist. Dette er selvfølgelig Toni Kroos. Han hadde en football rating på 8,7. Han hadde en assist etter 8 sekunder eller noe til Virt, som for øvrig skåret et fantastisk mål mot Frankrike. Han hadde i Toni Kroos-stil så hadde han 121 av 128 passninger. Han skapte 2 sjanser. Han hadde 1 av 1 driblinger vellykket. Han hadde bare tiendes redeby tilbake igjen hos det tyske landslaget.
Redeby, kan jeg få ting som irriterte meg mer i går kveld, eller om alle sånne Fabrizio Romano og sånne Madrid-sider og sånne, sånne der 80 sekunder så får Toni Kroos assist når han bare, altså, forlår han virkelig sånn at bankene krysset fra 30 meter og så var det sånn at støttepassningen Toni Kroos hadde gitt han. Og jeg vet at du eneste grunn til at de velger Kroos og ikke Virts er fordi at du har Musiala, bare du ikke er redd for å måtte rive deg den. Men Musiala altså var kjempegod under kampen der. Han var god, men han fikk ikke høyest var den beste spilleren på banen. Ja, nå Kasper sa i går kveld altså, så da skjønner du at vi spiller inn på søndag. Ja, på lørdag. Jeg gir det til, det var toppoppgjør i, hva blir det da? Eastern Conference i MLS, hvor Messi spilte ikke for Inter Miami. Det merket man, det ble 4-0 til New York Red Bulls, og Lewis Morgan fra Skottland skårte hat-trick. Merker vi at det er landslagspause? Det gjør vi. Han skårte hat-trick på 4 skudd, og bare en total XG på 0,76. Så det han var... Oi, det er jo nesten like lite som Mbappe hadde når han vant ukens spiller. Nei, han vant jo ikke, sant? Han tappte ufortjent, men det er bra konversjon. Så jeg gir et toppoppgjør i en liga vi ikke snakker så mye om. Når det først er landslagspause og et hat-trick, så synes jeg det er av tynn suppe, tykkest. Ja, men vil du beskrive målene han skårte, eller Kasper? Ja, det var nydelig mål sånn fra straffemerket cirka, og så jeg har ikke sett det. Nei, er det, og derfor synes jeg Toni Kroos må vinne. Ja, det er det, altså. Så du har ikke sett det her, han heller? Nei, jeg? Men Mikael har sett det. Ja, så Toni Kroos, og han var ikke, da stemmer jeg på din spiller. Toni Kroos var ikke banens beste spiller. Hugo Lizarazu kan ikke vinne. Hugo Lizarazu kan ikke vinne. Han er ukens spiller mellom oss tre. Det holder massevis. Gratulerer til Toni Kroos, som ble ukens spiller denne uken. Ja, shout out til Toni Kroos. Hva er gratulerer på tysk? Herzlichen Glückwunsch. Viel Glück. Nei, det betyr lykke til. Herzlichen Glückwunsch. Viel Glück. Ja, okay. Nei, jeg slutt, Adrian. Du er så i rart humør. Toni Kroos vinner ukens spiller. Den eldste spilleren som har vunnet, er det nå. Det bare sa jeg. Og takk til Anders for at han putter vinnerne av ukens spiller. Enorm dobbelt V. Shout-out til Anders. Og enda viktigere, tusen takk til Fotmob for å sponse det segmentet. Dere kan laste ned Fotmob med linken i beskrivelsen, folkens. Husk det. Og igjen, takk til Fotmob. Tilbake til kvelden. Og der var vi tilbake før vi begynner på runde 7 allerede, blir det jo nå, så skal vi ta en liten refresher på hvordan lagene våre ser ut, og jeg kan gå først. Jeg har bare en forsvarsspiller, og det er Brede Hangeland, men på midtbanen så synes jeg at jeg ser veldig, veldig bra ut. Jeg har Fredrik Gaustnes, Erik Myggen Mykland og Alexander Tetti, og så har jeg en helt sinnssyk strike duo på topp, Steffen Iversen og Erling Braut Haaland. Jeg synes jeg har et solid lag så langt. Ja, jeg også er litt tynn i bakre rekker enn så lenge, men stopperne jeg har, Ronny Jonsen, var mitt første valg, så jeg er fornøyd med å få han. På midtbanen så har jeg Martin Ødegaard og Erik Nevland, og så foran har jeg tre umulig å glemme engelske fotballspillere, som er Ole Gunnar Solskjær, Tor André Flo og Morten Gams Pedersen. Engelske? Ja, jeg skulle til å si sånn engelske. Spilt i England da. Ah, ja, ok, greit. Det for hele poenget er at det skal være norske spillere, Kasper, som startet på engelske. Jeg kan endre laget mitt. Mener det er litt trekk for det. Sa engelske feil en gang. Det spilte i England, da. Der er takk. Jeg har jo den beste keeperen i Torstvedt, både på fotballballene og på en tv-skjerm. Jeg synes spissduoen min er ganske fire i Tom Lund og Jon Karim. Stopperduo i Nordtveit og Brøtseth foreløpig. Solid. Og så har vi mannen som står for tidenes norske fotballøyeblikk, Kjetil Rekdal sentralt. Jeg føler, selv til tross for at jeg er tredje pick, så er jeg ganske, har jeg ganske solklart det beste laget til nå. Veldig fornøyd. Ja, jeg vil nå bare påpeke at Tom Lund spilte vel mest på midtbanen, gjorde han ikke det? Det står angrepsspillet på Wikipedia, i hvert fall. Aldri sett han spille fotball, så jeg går for at han har spise. Ok, det er greit. Kanskje det er en sånn frekk tirolle bak Harry. Du kan sette han der du vil. Det er det fordelen med Tommelen. De aller fleste vet jo ikke. De aller fleste vet jo ikke hvor han spilte, han satt. Men hvis han var så god, så kan han vel spille. Fri rolle som tir på Tommelen. Så han drar inn, så gikk han det. Helt ærlig. Ja. Hvem sin tur er det nå, da? Da er det bare deg. Ja, stemmer. Jeg tenkte på laget mitt igjen. På keeperplassen så har jeg Jarstein. I forsvaret så har jeg Henning Berg og Jon Arne Riise. Så har jeg på midtbanen Patrick Berg. Og i angrep så har jeg for øyeblikket Sørloth og Josh King. Laget ditt er ikke dårlig det heller, altså. Jeg må se, du har... Nei, det går. Du har solid lag.
til hvor... Men jeg tror det er folk oppe i Bodø som vrir seg over at Patrick Berg er den første Bergen som kommer... Ja, det er feil Berg, mener jeg kanskje. Men, man har ikke sett den andre. Det er det. I hvert fall ikke nå, så det får bare gå. Selv ikke de to nyligste, altså far og onkel, til og med de er litt før min tid. Jeg har ikke noen forhold til de. Så, da, men, sånn, ja, men er du egentlig... Snakker du om før min tid? Ja. Det er før min tid hvis jeg spilte på starten av 2000-tallet, liksom, så er det jo før min tid. Never mind. Ok, vi er i gang med runde 7. Og så lurer jeg litt på om jeg skal gå på en keeper. Men jeg føler jo at jeg liksom... Nå får jeg... Det er to keepere nå jeg kommer til å få, og så spørs det hvem... Det er du som ikke har keeper, sant, Kasper? Det spørs litt om hvem du tar. Så jeg føler ikke jeg stresser med det. Og så har jeg en spiller i ærme som jeg vet ingen andre kommer til å ta, som jeg er så gassed på å ta. Jeg skal prøve å la han henge så lenge som mulig, uten at noen andre får han. Så jeg går for det jeg mener er en av de beste bekkene tilgjengelige. Spiller i Dortmund, og han kan spille på begge sider, så jeg kan liksom ta han nå, og så kan jeg flytte han over hvis jeg ikke føler, eller hvis jeg føler jeg ikke får noe bra alternativ på motsatt. Så jeg tar en kar som er født i USA, tror jeg. Eller i hvert fall han har amerikanske aner, og da har jeg jo to dels amerikanske forsvarsspillere, fordi Brede Hangland er jo først i Texas. Jeg går for Julian Ryerson i hvert fall, hva er poenget? Får en intro av en spiller. Ja, det var seg, ass. Det tok tid før du kom ut. Jeg begynner å få litt småpanikk, jeg også, på forsvarsspillerne mine, men ikke helt ennå, så jeg velger å ta, er det spillerne med nest flest, eller flest Premier League-kamper for norsk spiller? Nest flest og flest for samme klubb er det. Det er det, ja. Gi meg Klaus Lundekvam. Ja. Anbefaler alle å lese biografien, Hansfelsen. Ja, det er... Da skulle jeg lage humor ut av det. Jeg skulle si, nå har vi en rusmisbruker hver, skulle jeg si. Siden jeg har bygget noe til å Lundekvam. Wow. Jeg håper de ikke hører på dette. Jeg håper ikke noen folk kan høre på podcasten, så jeg vil bare si det. Jeg håper ikke noen av spillere vi nevner hører på podcasten. Jeg tar ikke ansvar for det Adrian sier. Nei, det er poenget. Yes, studio tar ikke ansvar for det Adrian sier. Nei, jeg møtte Klaus Lundekvam på en flyplass en gang når jeg var sånn 14 år. Jeg var så starstruckt. Ja. Det skjønner jeg. Ja. Han var god på TV2 da han pleide å være i TV2 studio. Jeg likte han også. Ja. Jeg likte han, ja. Helt enig. Ja, ditt syvende valg. Ok, dette her er veldig sånn... Hva skal jeg si? Grunnen til at jeg velger en spiller er fordi når jeg først så han spille, jeg synes det er sjelden man har sett en spiller komme inn og være så syk og blende så mye, Antonio Nusa. Ja. Han har så vidt spilt for Norge. Jeg vet at det er helt sykt, men jeg husker sånn som debuten hans da. De første to involveringene hans var dritreva, mistet ball begge gangene, men så utfordret han gang nummer 3, 4 og 5 også, og kom seg forbi hver gang. Ja. Og bare... impacten hadde hatt, og hvor syk jeg tror han kommer til å bli. Jeg tror Nusa kommer til å bli helt vild. Ja, der gjør du en taktikk i det hender jeg går for å appellere til kommentarene. jeg tror å ta Antonio Nusa er liksom noe mange som kommenterer ville satt pris på. Så... Han er dritgod, liksom. Ja, han er det. Ja, men det er jo hans to beste fotballkamper i sin karriere har vært på norske landslaget, og det er de folk har sett av han, på en måte. Fordi du har sett masse klubb-brygge-matcher, eller? Nei, jeg har sett han noen ganger i Champions League. Jeg er oppriktig, jeg har sett han for når han spilte, han ikke vært skadet, og han er god, han prøver på veldig mye, men det er jo like mange involveringer som går feil vei som riktig vei, på en måte. Men igjen, jeg er helt enig, det taket han har, og han har vist noe på det for å få det til, er så latterlig høyt at... Det kommer sykt mye bra sånn TikTok-klipp av Nusa. Det er sånn, baserer jeg litt mye på det. Sånn Nusa tricks. Nusa Flair, et eller annet sånt. Han kommer bra ut av de klippene. Altså. Altså, han er jo fra samme sted som oss, Kasper, så du må jo liksom, du trenger ikke å kritisere han. Han er treant av familiekompisen meg, så jeg er bare hylleren. Ok. Det har du aldri sagt før. Det er en snikskrut. Nei, ikke det? Nei, det var til og med en tidlig trener. Ja, jeg vet ikke hvem den tidligere treneren er, da. Jeg visste jo ikke at det var en familievenn av deg. Mikael, over... Nei, Kvello er det. Nei, det er Mikael. Henrik Østli, for de som bryr seg. Der fikk vi navnet også. Da er det min tur igjen, og... vet du hva? Jeg tenker vi bare fyller på med mer firepower på topp. Vi går for enda en spiller jeg ikke har sett for, kan dere tro det? Jeg går for Odd Iversen, the man himself. Du har forlatt etikken helt. Jeg vet. Bare mann og prinsipper. Prinsippene mine gikk litt i helvete. Jeg må appellere til de eldre også, det er det som er tingen.
Og så ja, og går det, vi tilbake. Men mix, det er low key. Kveldo tok Tom Lund, men folk fra Trondheim rider nesten enda hardere for Odd Iversen enn Lillestrøm folk gjør for Tom Lund. Det er liksom, det er de sykeste I gåsøgne fanbasene for en spiller I Norge. De går skikkelig hardt. Men nå har du tre midtspisser da. Det interessant. Ja. Heavy glazing, heavy attack, og så fyller vi på I forsvaret, og vi går for en mann jeg endelig har sett, en ny mann vi har sett igjen, og det Leo Skiri Østergaard. Oi, oi, oi. Ja. Jeg vil ikke si noe negativt om Leo, så jeg... Nei, ja, okay. Jeg har du har gjort det tidligere, og hvorfor ikke denne gangen? Jo, jo, men da var det når han hadde spilt dårlig, men jeg ville jo liksom ikke bare disrespekte han, men det var noen bedre midtstopperalternativer. Og så tidlig karrieren sin kar, men han jeg liker han. Kvello tok Nusa. Og dere hyllet det valget. Ja, ja, hva skjer her? En gang var det at det her var en tidlig valg, men høytalt. Det var ikke utelukkende hylling, det var det ikke. Det var kritikk også. Ja, for jeg følte meg ganske kritisert. Ja. jeg synes ikke det var bare hylling. men apropos Kvello. Du har klart å Vix. Det var ikke glaze. Det var men apropos glazing. Kvello, tilbake på deg. Runde, jeg tror vi holder oss i... Nei, runde åtte. Nå har jeg 3, 4, 5, 6, 7. Dette mitt åttende pick. Ja. Jeg går for Mange slenger ass Jeg går for, jeg holder meg I Trøndelagen Jeg går for Supermann Roar Strand Ja og Venstrebekk, han har helt Han har over 70 kamper I Champions League Så du på Venstrebekk? Ja, det sjukt Ja, han har spilt så mange kamper Han har spilt hvor som helst liksom. Han, Roar Strand bekk Han spiller vel mest på midtbanen da man ung I gåsøgn, men da han var ung det var faen meg på 1800-tallet så. Ja, for jeg så, det sikkert ikke riktig å si at jeg har sett mye Roar Strand fotball men som de gangene man så Champions League når man var kid så følte jeg at det var bekk ja, jeg tror folk ville sagt at prime hans nok på midtbanen, ville nok folk sagt eller det var liksom hans beste kamper men jeg tar faen jeg bryr meg ikke, jeg setter Roar Strand på bekk Kjøren på Bekk, Tom Lund på sentral angrep Det laget her vibes, ok? Tenk på det, gutta, kødder rundt oss Vi to skal klare å få det her sammen Det blir bare Men sa du 70 Champions League-kamper, Kvello? Var ikke det du jeg leste på en sånn nettside? Var ikke det han hadde? Det kan hende det, altså Men det å få meg mer enn Paolo Maldini nesten 71 kamper I Champions League? Wow! Det han har 645 kamper på Rosenborg Og 71 kamper I Champions League Det er helt sykt. Det sier litt om hvor sinnssykt dominant Rosenborg var da, hatt en norsk spiller. Altså, Roar Strand en legend. Ja, virkelig. Det er ikke det, Mellor. 30 år. Ja. Han spilte første gang for Rosenborg I 1989, og han la opp I Melhus I 2019. Ja, det var på litt lavt nivå I Melhus da. Men han spilte jo I Elitserintland til 2014 eller 2013 eller noe sånt, så var det riktig? Du står det for henne? 2010, ok, greit. Men Kasper, da det tilbake på deg. Du, nå jeg litt sånn på spillere man har mer lyst på, mer enn at de kanskje på sitt, det beste? Jo, det jo gode spillere. Det mange gode spillere igjen her. Gode spillere. Jeg går for den spilleren som var en veldig, veldig god spiller. Men lurt! Jeg synes det lurt, Kasper, å gå for en spiller som var veldig god. Takk, jeg liker støtten jeg får fra deg, Adrian. Men, det var sarkastisk. Han hovedsakelig tar han fordi han har spilt en av de beste kampene på det norske landslaget som blitt spilt. Og det når Norge møtte Portugal, og bare totalt stoppet verdens beste fotballspiller på det øyeblikket, Cristiano Ronaldo. Og det Tom Høgli. Ja. Men kanskje den kjedeligste fotballspilleren vi har nevnt I nå, eller? Ja, men han virker som en kjernekar da, det må jeg si når jeg har hørt jo, jo, ja, ja, ikke så typisk, jeg snakker om fotballspiller Tom Høgli, okay, han grå som stein altså. Ja, han gjør jobben, men ikke men... Ja, men det du kan ha det artig ja, og vi har så god vibes og drar ut på byenlaget, så kan jeg ha sånn der vi gjør jobben vår. Har du ikke Klaus Lundekvam, Kasper? Nei, jeg har ikke Lundekvam. Ja, det. Jo, men det, hvor bra det liksom at du har Ronny Jonsen og Tom Høgli, som sånn, vi her spiller fotball, og vi skikkelige folk, og står opp til om morgenen. Og så har du Klaus Lundekvam. Det en balanse der, og det det alle trenere ute etter. Men når Klaus ikke et ordentlig folk? Han kjempe... Ja, han ordentlig artig folk. Ja, ja, ok. Men, beste I studio av de trenere. Ja, ja. Men Tom Høgli... kjempesolid defensiv bekk og hvis du skal komme opp mot min Fredrik Aursnes for eksempel, så det bra å ha en defensiv bekk altså. Det var ironi på egne vegne ok, da har jeg 4 posisjoner igjen rett og slett og jeg føler meg skikkelig komfortabel I alle, så føler jeg at jeg har veldig bra alternativer jeg må si det
Så jeg tror faen meg bare gå for min andre bekke. Og da står det mellom to stykker for meg. To stykker jeg liker skikkelig, skikkelig godt. Og jeg tror det som gjør at jeg ikke tar Omar eller Abdullahi, jeg hadde hatt veldig lyst på han, men grunnen til at jeg ikke tar han, er at da hadde jeg måttet hatt Ryerson på venstre bekk. Og ha Ryerson og Aursnes på samme side hadde blitt litt rart. På grunn av beina, på en måte. Så derfor går jeg for Birger Meling, og har han som min venstre bekk. Apropos flotte karer, han er en solid spiller. Jeg, apropos Heia fotball, så han ringte til Sandnes Ulf og spurte om han vær så snill kunne få lov å komme på prøvespill. Og så nå er han liksom en så god spiller som han er. Det er ganske sjukt. Do what you gotta do. Ja. Og så tror jeg går for keeperen, Kasper, sånn at du får den dårligste. Det er jo fint. Jeg synes det er veldig lite forskjell mellom de tre bak Torstein, egentlig. Ok, det er greit. Da lar jeg deg få det valget, hvis du skal være så kjeppøy. Og så går jeg for det jeg mener er kanskje den mest naturlig begavede norske spilleren noensinne. Karrieren hans ble ikke så fantastisk som den kunne blitt, men da han spilte var han helt sinnssyk. Og jeg har nothing to lose ved å ta den spilleren her. På høyrekanten min tar jeg Daniel Bråten. Mannen med Norges beste brystkasse, ass. Ja, eller den kjenner jeg meg. Altså, styrketreneren det. Måtte han løpe på med kassa frem der? Fy faen, han så som en million, ass. Ja, bra. Da har jeg tenkt å ta noe. Ja, da er jeg glad jeg tok han. Shit, det var mye som rida på at jeg fikk han. Hvis ikke så hadde jeg måttet denne opp med å ta en 20-åring, sånn som du gjorde, Kurno. Da er jeg glad jeg tok han der, og ventet med keeper. Da er jeg kjempefornøyd med det offensive i laget mitt. Jeg er kjempefornøyd. Jeg er kjempefornøyd med laget mitt. Jeg skjønner ikke helt hvordan jeg skal ta på det her. Jeg velger nå å gå for... Jeg må ha en bekk, en keeper og en midtbanespiller til. Jeg har to ganske gode valg på midtbane jeg liker veldig godt. Jeg har en så defensiv bekk på høyre sida, at jeg har lyst på en skikkelig god offensiven på venstre sida. Og det er også et moderne valg, altså, men jeg går for Bjørkan altså, på venstre bekk. Så er det veldig god offensiv. Takk litt stoks etter siste kamp, men altså for en spiller egentlig. Ja. Hvem sa du? Bjørkan. Bodebekken. Det synes jeg er dagens dårligste valg, kanskje. What? Og er det dårligere enn Nusa? Nei, altså, du kan ikke nevne at Nusa liksom er det dårligste valget til nå. Det er helt sykt å si. Null kamper. Eller kanskje sånn, utifra når det ble tatt, så er nok Alexander Sørloth det dårligste valget, men jeg tror Fredrik André Bjørkan er rett bak. Nusa er den spilleren som kanskje har størst potensial av samme norske spillere nå. Jo, men vi skal spille nå. Jeg har ikke vist det nå. Men det kommer. Jeg tenker, når vi har en draft der på nytt gjennom 10 år, så er det det første round pick å velge Nusa. Og da kommer alle til å tenke, fy faen, Kasper Kvello 2024, han var dritsmart, ass. Han tappte draften, men nå er han god, altså. Ja, jeg hadde to venstrebekker jeg hadde tatt over han, Kasper. Så ja, men jeg har en plan. Er det meg nå? Ok, ja, Kvello. Jeg slenger inn samme reka sentralt, ja. Så dunker jeg inn vår alles kjæreste Ole Solbakken. Ja. Mm. Er det, han er også, apropos folk som har tapt seg litt i aksjer siste uka. Der gjør du det motsatte av med Nusa. Når du tok Nusa, så appellerer du til kommentarene. Nå tror jeg du liksom får trekk for det er nulla etter Nusa. Men jeg tror jeg får grønn link med... Nei! Hva er det jeg sier? De spilte jo sammen, men de hater jo hverandre, Reka og Solbakken. Jeg tenkte jeg skulle si at jeg får grønn link. Det vibes jeg lager ditt er ute av vinduet. Nei, men Erik Torstvedt har en liten mekling-session der. Gutta blir brødre... Jeg tror det går bra. Jeg tror Torstvedt ordner opp i det. Men fy faen, jeg tenkte jeg skulle til å si at det er grønn link sentralt på midten. Det er den rødeste linken du finner. Har du sett drømmen om EM på NRK? Ja, det var akkurat det jeg skulle si. Der var han ikke fornøyd med Reka. Så nå, jeg føler at det legitimerer litt når jeg sa på podcasten, så hadde jeg sånn at jeg tok et oppgjør med Kjetil Rekdal, for de som husker det. Det fikk jeg kjempe mye pepper for hvem tror han at han er, men stå der inne. Så takk. Mix. Da er det min tur igjen, og vi fortsetter å appellere til de eldre, tror jeg. Jeg har gått bort fra gameplan, og på midtbanen, det er litt tynt på midtbanen, så går vi for ny midtbanespiller, og da går vi for Skammelsrud, Bent Skammelsrud, og... Hvilke leser du leser du fra? Det er den mest googlet siste sekund. Ja. Nei, ikke siste sekund, men det er googlet, jeg skal ikke lyve om. Hvor mange landskamper har du, Mix, hvis du har Wikipedia? Det aner jeg ikke, det kan jeg være ærlig om.
Jeg, i hvert fall, jeg ærlig. Og så på midtstoppplassen. Da tar jeg krysser han ut. Jeg hadde han ikke skrevet ned. Nei, det tror jeg ikke. Og så andre midtstoppplassen. Andre midtstoppplassen. På andre midtstoppplassen. Nei, vet du hva, vi bare fortsetter oss til, vi går tilbake til spillet jeg har sett. Vi går for, skal jeg gå for han? Skal jeg gå for han? Se, nå har jeg durer meg usikker her. No rush, no rush. Nei, det ikke noe rush, det vet jeg. Ikke noe Ian Rush, han engelsk. Nei, det han walisisk, Kasper. Han walisisk, det dårlig. Frisk, det dårlig. Ja. Skal jeg gå for han, eller skal jeg ikke gå for han? Vi går for... vi går for Kristoffer Ayer. Oi, oi, oi. Ny kandidat da, i dagens dårligste valg. Jep. Jep, jep, jep. Det var mange av de, faktisk. Ja, jeg vet. Det sykt å si. Ja, jeg vet det, det var det dårlige valget. Men det som Det som det det som Ja, nå kan vi ikke bruke det. Hvis du hadde vært kjempehard på å bare ta spillere du hadde sett, så hadde det vært greit å ta Patrick Berg og Kristoffer. Ja, ja, ja. Jeg vet. Det derfor jeg sa, det som det som Og det GG's. Hadde både vært sånn, vet du hva? Jeg kanskje har vært noen dårlige spillere, men det er de jeg har sett, ja, men, det er de jeg vil snakke om. Heldigvis så var jeg forberedt på dette. Så det gjør meg ikke så mye denne gangen. Begge deler, tape og kritikk, så det gjør meg ingenting denne gangen. Ok, Kvello, ditt nest siste valg, blir det ikke det? Ja, jeg må ha en høyre. Jeg må ha en kantspiller. Og jeg litt sånn... Man kunne valgt litt forskjellig. Moe, eller Tark, eller Nusse, eller noe sånt. Men... Ok, Husklepp ikke dårlig valg heller. Nei, men jeg føler... Jeg valgte Nusa. Jeg står litt i den viben her. Broren min... Broren min, Oscar Bob! Og skjøp deg, Kasper! Oscar Bob! Altså, jeg kan ikke det. Dere repper samme område, gjør dere ikke det? Vi lyngutter, begge to. Ja. Og da, det jeg ser for meg, den frontrioen med Haaland, Bob og Nusa, jeg har de to av tre. Altså, Norge vinner VM 2032, eller et eller annet sånt, og alle tenker, Kasper Kvello 2024, ja, han var syk, ass. Ja, han er, det vilt å ta begge. Bob og Nusa, kommentarfeltet kommer til å backe. 100%. Du appellerer til de unge på alle mulige måter. Det samme, det. Søkliv, altså. Og jeg har en Tom Lund. Jeg får med alle. Jeg samler om på flest om Norges folk har ikke tenkt på det. Wow, de som hører på er 12 år yngre eller 50 pluss. Bare Kvello av det beste laget. Hva er det her for noe? Uffa, er det, altså. Ja, det er interessant, altså. Men jeg synes begge Elionysi-gutta hadde vært et bra valg, altså. Det må jeg si. Ja, inne. Ja, begge har vært gode. Ganske sykt hvis ingen av dem blir tatt nå. Ligger det ikke an til det? Er det noen flere som skal ha noen kanskje? Ser sånn ut. Nei, kanskje. Jeg går for en midtbanespiller, og jeg går for en av mine favorittspillere når jeg så mest på Eliteserien, og så gikk han fra Eliteserien og var god i Tyskland. Jeg har vært og sett han live på Olympiastadion. Kjempefotballspiller. Spiller nå i Ranheim, så du får sikkert kommentert han kveld, og gi meg Per Siljan Skjelbre, som er en midtbanespiller. Veldig, veldig bra spiller. Han var, men det var litt rar den perioden han var kaptein, ass, som høyre kant. Han ble byttet ut etter 60 minutter hele tiden. Ja, på landslaget, tenker ja. Du? Ja. Det var en dårlig periode. Men Kjellbre, utrolig arbeid som spiller. Og... Ja, jeg digger han. Han er en av mine all-time favorittspillere. Det var kanskje andre fotballdrakten jeg fikk i hele mitt liv. Tror jeg var en Rosenborg-drakt med Kjellbre bakpå. Det er ingenting mer jeg angrer på. Jeg så Hertha Berlin mot Wolfsburg på Olympiastadion. Kjempekamp. Julian Draxler spilte alt mulig når han var på sitt beste. Og så etter kampen så gikk det sånn runde rundt, og så gikk jeg helt fram, så ropte jeg bare sånn, Per! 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 Og så han på meg, og så var jeg sånn, bra spilt! Og så var han sånn, takk! Og så bare tørte jeg ikke å spørre om drakta. Det burde gjort det. For det var stort til med sånn folk ved siden av som drev og fikk drakter folk. Så jeg angrer så mye at jeg ikke spurte om drakta. Hvor gammel var du? Jeg var 14, kanskje? Det er 15. Wow. Ja, sånn. Da var du litt for gammel til at det er sånn. Jeg kjente på det. Jeg var litt for gammel. Nei, det synes jeg ikke. Jeg angrer på at jeg ikke gjorde det. For jeg synes det... Jeg synes det er søtt hvis noen under 12 gjør det, og så synes jeg er dritirriterende hvis noen over 13 gjør det. Jeg var med lillebror min, som var sånn 11-10, så jeg prøvde å svare sånn, du må spørre om drakta. Så hadde du tatt den når du kom hjem? Ja. Han er jo bare en søtere versjon av deg, Kasper, broren din. Så. Og mye bedre idrett og alt mulig. Han skal spille hvis han slipper opp til Elitserien. Jeg må skryte av broren min, som er flink i håndball. Du er morsommere da, Kasper. Du er mye mer morsom og charmerende. Eller, jeg kjenner jo deg mye bedre da, så det ble dårlig. Unnskyld, lillebror. Nå snakker jeg bare negativt om han i stedet for.
Unnskyld. Ok, da har jeg mine to siste valg her, og da slapp jeg, nå jeg glad jeg lot være å ta en keeper tidligere, Kasper, siden du ikke tok noen av det. Jeg tar, det står jo for meg, så faller Myhre litt unna, og det står mellom Nyland og Grodås. Etter Tyrkia-kampen, eller? Ja, så det står mellom Grodås og Nyland, og her, kanskje det dumt å innrømme hva man gjør, her tar jeg Grodås, fordi det står ganske likt for meg. Jeg tar Grodås, fordi det er nok noen folk i kommentarene som ville sett på det å ha Nyland som en negativ på grunn av liksom svake kamper for landslaget. Så der alle de tre keeperne, fire keeperne har svake kamp for landslaget. Ja da, det er virkelig. Gjennomgangen. Unta Torstvedt, og han er på mitt lag. Bare, ja, ja. Bare sier det, så det er greit. Og så påbegynner vi siste runde. Er det noen andre som skal ha en midtstopper? Eller kan jeg bare lese opp alternativene, liksom? Er det noen andre som trenger stopper? Jeg skal ikke ha stopper. Jeg skal ha keeper. Skal du ha stopper, Mix? Jeg har fylt det. Mix vet hva han skal ha. Ok, nei, ok. Da nevner jeg bare Stefan Strandberg, som han kunne tatt. Kunne tatt Stefan Strandberg. Erik Panserhagen kunne man tatt. Tore Reginiussen hadde også vært et veldig bra valg, spør du meg. Men jeg føler jeg får en enorm stil i siste runde her. Han var så god på sitt beste, og for et beist han var. For litt tregg stopper du, jeg bare melder det før jeg får meldt det etterpå. Men jeg tar Kjetil Werder, tar jeg, som den andre. Kjetil Werder, han var fysisk i treneren min i Lyn. Var det? Han var glad i 4x4 intervaller etter fotballtrening. Det er det mange som er. Han var et beist, da. Fordi folk fart han selv ikke hadde, var det det han prøvde på? Så sin egen feil. Du får ikke så mye fart av 4x4 det her, ass. Man ble sei og jævlig. Det var helt grusomt. Men det gir meningen at han var fysisk trener, liksom. Han er utdannet som den, da. Har han inspirert deg til å bli styrketrener selv, er det du prøver å si? Det vil jeg på ingen måte på. Eller kondistrener. Tvert imot, kanskje. Tvert imot. Til tross, for det har skjedd i verden. Jeg har blitt styrketrener til tross for 100%. Det er gøy. Kasper, hvem blir ditt siste valg her? Nyland. Ja. Det var, jeg tror alle skrev ned på de fire samme keeperne, og da hadde jeg også sånn Torsvedt, og så synes jeg både piken til Jarstein var bedre, men på det har jo svinget mye med han også, men så var det liksom sånn, nå spiller Nyland fast for Sevilla, god der, han har spilt i Championship og Premier League og alt. Han har vært god mange steder, og det er ingen på en måte som er like god med han, synes jeg. Jeg synes han er bra valg. Ja, det er en klar topp 4 for meg, altså. Jeg hadde skrevet den i Myhre også, men det var en ganske klar, eller det var en klar topp 2, og så var det 3 og 4 var liksom ganske jevnt, ja. I mine øyne. Da er det min siste. Ja. Det blir, da mangler jeg bare en høyrebekk, ass, og da blir det Omar eller Abdelawi. Ja, stor fan av det. Kunne tatt Espen Ryd også? Jeg kunne godt, men jeg føler... Abdelawi har en bedre internasjonal karriere, har han ikke det? Og har vel mye 100%. Flere landskamper. Eller, når jeg sier dette, så høres det ut som at jeg ikke synes Espen Ruud er en fin fyr. Det har jeg ikke noe for mening om. Men jeg synes Omar er en kjempefin fyr. Så du får nok en fin fyr inn i laget ditt. Det er det jeg spiller. Han har briller. Ja. Norske Edgar Davids. Og, kanskje dette er veldig nerd av meg å tenke på, men med tanke på hvor mange gode norsk-marokkanere det er, så er det ganske sykt at det bare er norsk-marokkaner som blir tatt i den draften her. Ja, takk for meg. Mix, hvem blir det siste valget for siste dagen? Siste valget mitt? Eller kanskje du tar en norsk-marokkaner nå, da? Det kan hende. Ja, det kan godt hende. Ja, fortsatt et par spillere jeg kan velge. Forsvaret trenger jeg ikke. Mitt panel er tvivl. Vi går for en kantspiller. Og vi går for Elinussi. Vi går for Moui Elinussi. Ja, da ble hele det marokkaner-poenget mitt lagt med en gang, så det fortjente jeg egentlig for deg. Takk for det. Poeng. Men ja, han er helt ærlig, han hadde vært den beste spilleren som ikke ble tatt hvis vi ikke tok han der, tror jeg. Det mener jeg, altså. Ja, men ender den beste opp som nå, som ikke ble tatt? Moa hadde jeg veldig, veldig lyst på. Blir ikke Moa, tatt. Moa, Fjørtoft, Leonardsen. Leonardsen, Øyvind ja. Leonardsen. Ja, Kniksen. Ja, sånne historiske spillere. Ja, Kniksen. Øyvind Leonardsen er vel en av de som har flest landskamper for Norge gjennom tiden, ikke det? Jo, han er nummer 5 eller 6. Stig Inge Bjørneby. Stig Inge Bjørneby, han var en av de jeg tenkte på når du tok, hvem var du tok på venstre igjen, Kasper? Bjørkan tok jeg, hadde han skrevet opp, jeg hadde de, og så var det bare for... Jeg hadde helt ærlig tatt Haitham alle sammen over Fredrik Bjørkan. Nei, ja, det hadde jeg ikke, men Bjørneby vurderte det. Tenk at Haitham alle sammen skal spille for Koffa i år. Det synes jeg er helt sykt. Det er helt sykt.
Helt ærlig, også, for landslaget, Huseklepp hadde en periode hvor han var en av de morsomste stebene, altså på landslaget. Jeg hadde ikke hatet om noen tok han heller, men på sånn toppnivå så når han ikke helt opp der. Tariq Elionussi, Martin Andresen hadde ikke vært dumt å ta han, og en jeg var kjempefan av før, eller jeg bare likte han veldig godt da jeg var yngre, Henning Hauger hadde også vært et bra alternativ som en litt mer defensiv midtbane hvis noen ville hatt han, men utover det så er det ikke så mange gode alternativer igjen til det laget seerne skal drafte i kommentarene, som vi kommer tilbake til senere. Nei, av og til så er det gode, men denne gangen her så tror jeg ikke de klarer å vinne. Nei. Denne gangen er det veldig, veldig vanskelig. Nå skal vi ta og gå gjennom laget vårt og forklare taktikken vår og sånn, og melde på hverandre. Det er lov å melde så mye man vil, Kvello. Siden du er gjest her, så bare greit å si det. Det er, man kan melde så akkurat så mye man vil. Jeg har laget mitt på whiteboarden min her. Er dere klare for min gjennomgang? Wow! Okay. Jeg har Frode Grodås i mål. Ikke den beste, ikke den verste. Han er en solid spiller å ha. Og selvfølgelig har jeg en veldig god backduo i Ryerson og Meling. Solide, pålitelige spillere som er gode i på alt man skal være god på bekken. Men jeg føler først og fremst at de gir meg litt defensiv soliditet. I hvert fall Meling er veldig fornøyd med å ha. Og så er Kjetil Werler og Brede Hangeland på midtstopperplass. For noen bautar. Der er det mye å stole på. Og jeg vet ikke hvor mange hodedueller jeg kan tape med de der. Og så har jeg midtbanen min er litt sånn skjev. Da jeg ikke har ball i forsvar, så vil det se ut som en flatt firer. Men med ball så vil høyrekanten min trekke litt oppover, og det vil se mer ut som en 4-3-3 i angrep. Den mest defensive midtbanespilleren min er Alexander Tetti. Som jeg sa da jeg tok han, jeg mener han er den beste defensive midtbanespilleren som blir tatt her i dag. Og så ved siden har jeg Myggen, en veldig, veldig god midtbanespiller å ha. Så på venstre midtbane, / sentral midtbane, Fredrik Aursnes skjærer litt innover for å gi Daniel Bråten, en av de mest tekniske begavede spillerne Norge noen gang har produsert, gi han muligheten til å gå litt framover. Og på topp så har jeg de to norske spillerne med flest mål, nei, de to av de tre norske spillerne med flest mål i Premier League, tror jeg, to veldig, veldig, veldig gode spisser. Ja, Erling Braut Haaland og Steffen Iversen. Det er en bra spissduo, spør du meg. Og hva er det å ta på laget mitt på her? Det er ingen dere kan melde. Det er en rask spiss på noen av de andre lagene, og så er det mål på Mansa. Men jeg har den raskeste spissen, så det går bra. Det er greit nok. Men hvem av spillere som på det flest snakker om at må ha service, så har du veldig få personer til å gi den servicen til han. Så det må komme frem en ny side av Erling Haaland for at det her skal fungere bra. Men jeg fikk ikke frysninger av laget ditt, Adrian. Jeg gjorde ikke. Jeg kjemper for det, men dere hadde ikke så mye negativt å si heller da. Jeg synes Nix er veldig stille her. Det kommer da gjengangene igjennom når vi går gjennom lagene. Han bare frykter å være det. Han begynner å forsvare sitt eget lag allerede. Han bare jobber argumentene. Forsvare Ben Skammelsrud. Ja, bare sånn... Nei, jeg er klar. Don't worry. Ja. Det er ikke en dårlig lag, Adrian, men det er ikke noe redd. Jeg kommer nok til å slå mye langt på Erling. Det er det ingen tvil om. Også Daniel Bråten kan slå noen innlegg. Altså. Fredrik Aursnes kan slå noen lure stikker, og så kommer Meling på overlapp på venstre der. Så jeg ser den kritikken, men jeg føler at jeg har to så gode avsluttere at jeg vil ikke underperforme. Ja, den ene sjansen du får den kampen, så kanskje sitter den. Det er liksom... Er men var det noen på topp på Haaland og... Steffen Iversen, se på den lekkere fisken av den scoringen der. Og så hvis Daniel Bråten tar litt innlegg, liksom. Så jeg føler at det er såpass solid defensivt med også, Alexander Tetti foran de stopperne der. Jeg liker Tetti, synes jeg er god på, og Mygge, jeg synes midtbanen din egentlig er ganske god. Men med Daniel Bråten er liksom det samme sånn, hvorfor det kanskje ikke er så lurt å ta for eksempel Nusåsgubb, for sånn, hvor teknisk talent han var, og på det hvor bra egentlig karrieren hans ble, er jo et stort... Han får pluss i boka mi på kassa hans. Ja, det er han. Ja. Han lever på det. Så jeg tror jeg kommer til å vinne mye 1-0 i de kampene her. Men 1-0 er bedre enn 0-0. Kasper, da er det din tur å gå innom. Jeg har... laget mitt er som følger. Jeg har Nyland i mål, som var den siste keeperen som ble draftet, men det er ikke så stor forskjell mellom han og par av de andre keeperne, spør du meg, så jeg synes det er helt greit. Tom Høgli og Bjørkan på bekker, to bekker som passer bra sammen i en firer, kan sende en lag fra meg en som bare er baut av en bekk defensivt, og arbeidshest gir seg aldri, spilt mye, mye gode
spilt den beste kampen en norsk bek har gjort noen gang for norsk landslaget. Så har jeg Ronny Jonsen og Lundekam på stoppeplass. Det to utrolig gode defensive spillere. Har møtt de beste spillerne i Premier League i år etter år etter år. Klaus Lundekam har skåret med balla. Hva mer vil du vite om spillerne jeg har? Så har jeg på mitt beste prøvd å gjenskape en Arsenal-midtbane med norske spillere. Og for å passe med et lag du Martin hater Ødegård, har selvfølgelig, jeg på ingen måte hater Arsenal. Det er helt feil å si. Men for å gi Martin Ødegård sin beste rolle, så tenker jeg, ok, da vil jeg ha en defensiv midtbane som kan spille bak han, ta en ekstra løpe, bringe ballen ut. Erik Navland, den er fair. Hva er den beste sånn Sjaka versjonen du kan putte sine av norsk spiller? Per Christian Skjelbre, Per Siljan Skjelbre, jobber beinhardt begge veier, tar mye av den defensive innsatsen for Martin, og han kan gå lenger fram, kan være med offensivt også, fantastisk passningsfot. Det er ingen midtbane som løper mer enn den treeren jeg har. Så, venstreving, den beste norske venstrevingen gjennom historien, Morten Gams Pedersen. På høyreving så har jeg, dette er de som vet, de vet, men når Beckham dro fra Manchester United, så var Solskjær som spilte høyreving. Sesongen etterpå helt han ble skadet, og man måtte hente Ronaldo, dessverre. Men da spilte han sin beste fotball på høyreving for Beckham, og han kan dra inn fox in the box og undervurdert passningsfot og skuddfot. Og så Tor André Flo på spiss, en av de beste norske avslutterne gjennom tidene. Jeg synes dette er et bunnsolid lag, både offensivt og defensivt. Du har de dølleste bekkene, ass. Soleklart, liksom. Og, så blir laget hans invalid av å ha en spiss på defensiv midtbane. Jeg nevler meg. Det er så deilig. Meldte på meg på Roar Strand på bekk. Ja, jeg gleder å ha nummer 9 i tullet, men. Nevler. Ja, hva er det du tenker med Erik Nevland egentlig, Kasper? Hvem er det du blander han med? Maron Fellaini. Fuck! Roll. Hvem er det du blander han med? Så jævlig ding. Hva er det du har tenkt her? Det var en absolute error. Hva er det jeg tenkt på? Jeg bare kjente når du sa det, så kjente jeg. Jeg skrev bare ned Nevland. Erik Nevland skulle ned og bringe ballen ut fra forsvaret der. Ja. Møkk! Møkk! Ja, hvem er det jeg har tenkt på? Jeg er exposed for negativ ball. Ja, vet du hva? Den tar jeg så faen. Det her er jo et... Men jeg skulle, som sagt, jeg skulle spille 4-4-2 med spissene mine var Erik Nevland og Tor André Flo. Jeg har Solskjær og Siljan Skjelbre. Men kan folk i kommentarfeltet nå, når folk skal kommentere L. Kasper, sånn at ikke folk misforstår og tror at det er Kasper Kvello, kan folk kommentere L. Kasper Vestli? Sånn bare... Det er en massive... Nei, skriv, men jeg skal ikke ha at noen folk tror at det er meg. L. Vestli. Ja, til. Hva er det jeg har tenkt med? Det vet jeg jo. Han har jo spilt for United. Dette er jo oppriktig noe av det verste. Eller ikke. Dette er Kaspers... Jeg tror det kanskje er Kaspers verste blunder i en video noensinne. Slår det lystig? Lyst du? Ja, det er på nivået der, altså. Det er på, for der blander du bare navn. Her er jo Kasper bare... Ja. Likevel, men jeg putter han på spiss, og så er det fortsatt et jævlig bra lag, bare 4-4-2. Det er det, det er det. Ja, men alle husker det du sa. Mm-hmm. Det blir klippet. Jeg tror slaget er satt der, Kasper. Ja. Da er det meg da. For audiolittere nå har Kasper gått. Dette er, hvis det er et ordtap som er liksom det motsatte av å hoppe etter Virkola, så føler jeg det er det som er nå. Hopp etter, hva heter den filmen? Kasper, nå trenger vi det egentlig. Hva heter den filmen om den britiske skihopperen? Ja, Eddie the Eagle. Hopp etter Eddie the Eagle. Dette er hopp etter Eddie the Eagle. Ja, trøster hun bak her da, så hvem er som egentlig vinner her? Det er min spørsmål. Nå føler jeg meg ganske rolig. Jeg skulle her, det er plutselig ikke på øyelegger. Fy fader, så utrolig, utrolig shit. Jeg må fortsatt finne ut hvem jeg har tenkt på, for det er jo ikke han jeg har tenkt. Han er jo ikke en spiller heller. Men det er han du fikk. Bare før du sier noe, nå når Kasper senker kameraet sitt, så får vi også se Dorul-mikrofonstativ. Så, ok, Kvello, nå er vi klare for din lag. Ja, ok. Jeg starter i mål med den beste keeperen gjennom tidene for Norge, Erik Thorstvedt. Ikke bare fungerte den på banen, han fungerte på TV også. Kanskje den fotballspilleren vi har pratet om til nå, som fungerer best på TV. Både reality og i studio. For en mann. Stopper du jo Håvard Nordtveit, ex-Arsenal, Wenger dro til Haugesund for å hente mannen til Arsenal, og Rune Bratseth som har vært nominert til Ballon d'Or twice. Syk stopper du jo.
Supermann Roar Strand på en venstrebekk. Ja, han spilte mye midtbane, men I sine eldre dager så spilte han mye bekk også. Over 70 matcher I Champions League, nesten 650 matcher for Rosenborg. Fantastisk fotballspiller. Omar El Abdellaoue på høyre bekk. Hebba landskaper, spilt utenlands og så videre. Et fyrverkeri av en spiller. På midten. Nei, faen. Sentral på midten, der det potensielt en clinch, men jeg tror kaptein Torstvedt holder I det. Kjetil Rekdal og Ståle Solbakken. Og så blander vi den midtbanen der med to litt sånn rutinerte eldre karer med ungt pågangsmot på kantene. Oscar Bob og Antonio Nusa. Bare vent I 10 år, så kommer de til å tenke at Kasper Kjellå helt syk. Han visste at de kommer til å bli blant. Alle vet de kommer til å bli gode. Nå det mitt innlegg. Vær så snill og respekter når jeg skal formidle mitt lag her. Vær så snill. Oscar Bob og Nusa. Og på topp, i en tierrolle der. En litt sånn fri rolle. Tom Lund, håper det mange LSK-fans her som kan stemme fra mitt lag. Og på topp, mitt første pick, John Carew. Og jeg vil også spille inn her at laget mitt, her det mange som fungerer bra på TV. Torstvedt, Bratseth sitter I et masse studio, Reka, helt nydelig VGTV der, og Jon Carew som skuespiller. Dette her ganske klink med det beste laget. På flere måter, ikke bare på banen, men også utenfor. Det sikkert derfor du har så mange multifunksjonelle slag. Det derfor du har flest følgere her, Kasper. Det fordi du så opptatt, du mer opptatt av liksom personligheten og sånt, så det gjenspeiler seg der. Men jeg synes du har et bra lag, altså. Jeg kommer ikke over at jeg fucker opp det så hardt. 5 minutter senere. Ja. Fy fader, dette det verste. Tenk å ta mot mixen under draften der. Men Kvello, jeg litt enig at den midtbanen din litt skummel. Den skummel offensivt med at du har to kanter som går veldig høyt. Men jeg tror de to gutta sentralt der kan bli veldig exposed veldig ofte. Nei, men husk at jeg spiller en veldig sånn klassisk norsk formasjon I 4-4-2. Jeg føler meg ganske trygg I den, altså. Og det ikke sånn at... Reka og Solbakken blir... det blir jo en flat toer. Hvor en av de kan dra gjennom en gang iblant, men det blir en ganske sånn trygg base her, altså. Så jeg ikke noe nervøs I det hele tatt for at jeg skal bli åpen. Det jo tykk å spille med to midtbanespillere som har tekniske fouls på hverandre. Det jo kjipt I løpet av en kamp. Når det ja, det veldig, veldig bare tykt. Å kontre gjennom her, de står jo bare og bryter. Men som sagt, Torstvedt mekler litt der og fikser litt ordentlig, så blir det bra, altså. Har du minst hår av alle lag? Ja. Jeg tror Bratseth har ganske bra manke, har han ikke det? Han har bra manke, han har det. Og Carew ja, si han har det bra. Torstvedt, Solbakken og Carew der tynt. Reka hadde ikke på seg caps på VGTV nå under landskampen, og det tynt der også. Ja, det det, ja. Ja, det det. Men det noen bra hår. Bonusa har bra hår, da. De gjør opp for mye. Nordtveit også tror jeg har jævla bra hår. Ja, det det. Men det jo mening da, Kasper, hvis ditt lag har mest skala. Jo. Jeg tar den. Jeg I klubben selv. Sier du det, Adrian? Det veldig deilig for meg å ikke ha verst og ikke ha minst hår. Jeg har alltid ligget av verst. Men alle som hører på den podcasten her, vent til dere begynner å pushe 30. Dere kan le nå, men pluss på noen år så vi alle I samme båt, altså. Ja, det begynte, for meg begynte det å bli ille da jeg var 22, liksom. Så. Ja, ja. Men man må bare embrace det, altså. Jeg skal skinne enda mer I morgen. Gleder meg. Jeg klippet meg for ikke alt for lenge siden, da sa frisøren min at det begynte å bli tynnere siden siste jeg var der. Og da sa jeg, Den vond. Mix, du har best hairline, og du får gå sist. Best og sist. Værslag. På kippplass da jeg Jarstein. I min forsvarsfirer har jeg Henning Berg, Jonan Riese, Østegård og Pop Ayer. På mitt banen så har jeg... Men har du Ayer på Beck, eller? Eller Henning Berg på Beck? Jeg skal fortelle... La meg fullføre med å fortelle laget mitt, så skal jeg fortelle det. På mitt banen så har jeg Patrick Berg, Skammelsrud, selv om dere lo. Han har vunnet Mesterligaen. Eli Nusi og Joshua King. Og så I angrep så har jeg Sørløtt og Division. Og planen bak dette at jeg har... Det det beste planen med laget, altså. La meg lande. Se, det føles som at hvis noen har laget en TikTok-filter, det sånn norske fotballspillere, det føles som et lag som kommer bare til fem. Gameplan! Gameplan Joshua King på østkanten, Elnusi på høyrekanten, og så har vi Sørloth som spiss, på spissplass. Han stor, sterk,
kan invitere andre spillere inn, så har vi Odd Iversen skal stikke rundt, score masse mål. Så har vi Riese som kommer på overlappen, så har vi Aie som trekker innover, så har jeg tre stoppere, så har jeg to på midtbanen som klarer å rydde opp også. Vi kommer til å dominere på midtbanen. Kan du si hvem som midtbanen, hvem som stopper den din en gang til? Jeg har Henning Berg og Østergaard på midtstoppplassen, og så har jeg Skammelser og Berg. Spørsmål, hvem er høyrekanten din? Du sa... Eli Nussi er høyrekanten min. Hvilken Eli Nussi? Moe Eli Nussi. Okay. På feil side, men det er jo fint. Det går bra, han klarer å spille på begge sider. Hvis ikke, så bare switcher jeg om i løpet av kampen, og King går på høyre siden, og Eli Nussi går på venstre siden. Ja, se, jeg er i forkant. Jeg gir laget mitt best mulighet til å vinne. Det vi har litt mangel på kvalitet, det vi har litt mangel på kvalitet, gjør vi opp for det taktiske. Dette var sånn rørelag, ass. Jeg er bare veldig redd, fordi noen ganger, hvis man melder skikkelig hardt på noen sitt lag, så blir folk sånn, det var ikke så dårlig, og så plutselig sier de vinner og sånn. Ikke gjør det her, folkens. Vi ler av Mix fordi han liksom bare har så random lag, og det føles ikke som det var noen tanke bak det, og så prøver han da, som det er en tanke nå. Det var, helt på starten, det var en tanke bak, og det var Jon Arne Riis skal legge inn på Sørloth en stor og sterk spiss. Fordi han spiller mot mange store, sterke midtstoppere, da trenger man en stor og sterk spiss også. Trenger man ikke? Det er sånn det fungerer. Og han er god til å invitere spill, og dere ler, jeg aner ikke hvorfor dere ler, for han er utrolig god. Jeg aner ikke hvorfor dere ler, sier alle mobbeoffere noen gang. Jeg synes Ben Skammelsrud var et helt enormt valg. Ja, helt sjukt. Det kom så opp av hatten. Kan jeg bare si at jeg tar alle de Kasper L for at jeg blandet på Nevland, det tar jeg. Men likevel flytter han opp på spiss og spiller 4-4-2, så mener jeg fortsatt jeg har det beste laget. Nei, bro, jeg føler du kan ikke si noe. Jeg føler du må ligge så lat som du kan. Etter at du har dritt deg på introduksjonen på laget, skal jeg legge meg gråte etter den podcasten her? Ja, valgte jeg? Ja. Det er altså, det er to ting kan være sant samtidig. Jeg tror du bare må være fornøyd hvis du slår Mix, ja. Facts. Egentlig, ja. Facts. Ja. Hvis jeg er over... Nei, helt ærlig, hvis jeg er over noen av dere, jeg er dritfornøyd. Jeg har vunnet i mine øyne. Men da skal vi ta og... Alle synes jo at de selv vant, som pleier det å være. Men hvis man ikke skal si seg selv, hvem hadde man sagt da? Så hvem synes man er nest best da, eller hvem synes man er best utenom seg selv? Jeg kan begynne. Jeg synes at gjesten nok en gang imponerer. Altså, gjestene gjør det alltid bra. Jeg synes Kasper Kvello har det beste laget utenom meg. Selv med de to unge spillerne? Ja, men det er jo det. De mikser opp den der gamle, rutinerte gjengen med litt sånn ung player, ikke sant? Selv med den midtbanen som kommer til å gå bananas på hverandre. Nei bro, de kommer til å bli brødre etter hvert. Kvello har det klart morsomste laget. Ikke sant, det er sånn. Hvis jeg skulle sett et av de lagene her spille, så hadde jeg mest lyst til å se Kvellos lag spille sammen. 100%. Du har litt lyst til å se hvordan Solbakken og Rekdal fungerer sammen. Ja, det er absolutt. Men jeg går for Adrian. Jeg synes Adrian har det beste laget. Det beste, du gjør det igjen, Kasper. Du sier alltid det beste laget. Takk for at du synes jeg er det beste laget. Bortsett fra mitt da, selvfølgelig. Hvis jeg skal si en, så ser jeg også Adrian. Men, det skal sies at det er et stort menn her. Det skulle jo bare mangle når du er førstepikket. Det er ikke sånn at det er sånn, Adrian gjorde dette dritbra. Du får det servert på et sølvfat. Så det hadde vært skandale hvis du ikke var det. Så det er ikke noen sånn massivt kompliment. Hadde jeg ikke bare fikk opp Nevland, så hadde jeg vunnet det så lett. Mix, sier du meg også, eller? Nei, bare fordi du sa det, så velger jeg Kasper. Ei! Jeg velger Vestli. Bare fordi du sa det, så velger jeg Vestli. Takk. Det er det dumme. Ja, da vet vi at du gjør det mye bedre. Det elsker jeg best. Ja, i like måte, bro. Men nå er det kommentarfeltet som skal inn og jobbe her, da. Ja. Og kommentere W Kvello, L Vestli. Folkens, gå i kommentarene. Hvis dere er på YouTube, gå i kommentarene og rangere oss fra 1 til 4. Og det er lov å hive ut L's her. Det er noen som fortjener L's i dag, så vær så snill, hvis jeg er på 4. plass, bare ikke skriv navnet mitt. Det er bedre å ikke se navnet sitt. Vær så snill. Det du kan gjøre er at dere skriver 1 Adrian, 2 Kvello, 3 Vestli. Og så kan dere trykke på enter mange ganger, så det blir sånn enormt mellomrom ned til Mix. Det blir fair. Jeg kommer ikke til å lese kommentarfelt. Skriv, dette var så litt dårlig av Kasper å blande Nevland, men han hadde fortsatt best laget. Det er helt fint kommentar å skrive. Og i dag så blir den utfordringen videre kjempevanskelig, fordi vi vil se hva slags lag dere klarer å bygge med spillerne som fortsatt er tilgjengelige. Low key, jeg tror kanskje noen kan klare å bygge et lag som er i nærheten av Mixit, men i dag blir det veldig vanskelig, siden det er begrenset med spillere man kan ta i utgangspunktet på en måte. Men det går an å lage et solid lag med spillere som fortsatt er tilgjengelige, så jeg er veldig spent på å se hva dere lager. Det må jeg si altså.
Og med det så tenker jeg vi sier tusen takk for i dag, Mr. Kasper Kvello. Kjempehyggelig å ha deg her. Du jo faktisk, jeg glemte å si det på starten, men du en returning gjest. Du har faktisk vært her før, da vi bare var på YouTube. Men første gang du good old times, ass. Ja, det var med Odd Larsen, var ikke det? Jo, det var det, det var det. Men dette første gang du her etter det ble litt ordentlig. Første gang du her på den ordentlige versjonen av Chatterball. Ikke bare det er veldig hyggelig å være med i hvert fall. Ja, super. Hvis det noen som hører på eller ser på, som ikke følger Kvello på YouTube og TikTok, hva driver dere med? Han lager best innhold i Norge. Fengselsvideoen hans, gå bananas. Og hvis vi ser Adrian knuse han i en skuddkonkurranse. Vi trenger ikke å prate i detaljer. Gå inn og se på videoen. Gå inn på videoen, du kan se hva som skjer. Men ja, når du kom på YouTube, Kasper, hvis det lov å si, da du lanserte YouTube-kanalen din, så var jeg litt sånn, faen, nå ser du at man skal ta oss inn med en gang. Men jeg bremset litt opp da. Men du fløy opp der. Det var helt sinnssyk start. Det kommer en banger. Når vi spiller nett på søndag, om akkurat en uke, kommer det en ny video, og den blir far. Ja, så husk å gå og abonner og følg Kasper på TikTok. Folkens, jeg mener det. Helt ærlig, Kasper, jeg sier det ikke bare fordi vi kompiser og fordi du her, men du nok den beste akkurat nå, altså, på norsk TikTok. Jeg mener det. Jeg synes du har helt enorm... Takk meg nå? Ja, du har helt enorm... Vestlig ikke på TikTok. Det var jævlig hyggelig, ass. Nei, jeg vil ikke si sånn, jeg blir litt følsom. Nei, det helt, helt enormt nivå for tiden. Så gå og følg Kasper, og igjen, Kasper, veldig, veldig hyggelig å ha deg her. Og så jo sesongen snart i gang, så da blir det tilbake i kommentatorbua. Vi håper å høre deg i så mange bitseriekamper som mulig. Ja, det blir fett, altså. Jeg gleder meg sjukt til sesongen nå, kjenner jeg. Ja, samme. Apropos det, da kommer vi med en liten, liten teaser. På fredag kommer elitserietabelltipset vårt, så bare følg med på det, folkens. Og med det så er det bare et par ting jeg er nødt til å si, og det at hvis du på YouTube eller en lik videoen abonnerer på kanalen, og hvis du på en audio-plattform som Spotify for eksempel, så vil du gjerne følg, sett på automatiske nedlastninger og mikse hvor mange stjerner skal de gi. Gi 5 stjerner, vær så snill, for denne episoden her. Ja, det er enig. Den har vært det. Den er verdt det. Så sier vi, husk å kommentere at jeg vant, så sier vi takk for i dag. Chattes! God avslutning! Chattes.